Velkommen til Første divisjon 2010. Vi åpner ballet her fra Fosshaugane campus med kampen mellom nyopprykka Ranheim og heimelaget Sogndal Fotball. Da vi i gang. Første divisjon begynt for disse to lag i sin del, og det Ranheim som tar sine første spark på ball etter langt fravær fra det nest øverste nivået, det gamle storlaget fra Trondheim. Even Hovland dreier seg forbi. Ut i kader på venstrekanten igjen, som kan sette fart og legge inn. Løfter han inn mot Espen Olsen, som akkurat får pannebrasken på han. Han går ned, og Ole-Jørgen Halvorsen dundrer han utenfor. Vi har fått den første målsjansen for Sogndal i 2010. Den var Ole-Jørgen Halvorsen som fikk han tilbake til Hovland. Sogndal må begynne på nytt. Løfter han opp mot Ulrik Flo. Har masse folk på seg. Går for skåt, skyter, men han går over. Langt opp fra kader, retning Ulrik Flo. Som går i bakken der. Det finnes de her som hevder at han ikke datt bare ved egen maskin. Så får Henrik Furbotten seg et gult kort for å ha sparket vekk ballen der. Det er Egil Flo som dreier seg fri. Kader tilbake til Per Egil Flo. Greier å få med seg den der, enda jo Ulrik Flo, som greier å få vriden videre til Ole-Jørgen Halvorsen, som skyter, men der er han enkel, for Lindegård kommer litt høyt, men rett på keeper, så Stene som er ute og møter, han er vel ute, ikke han da? Nei, mener dommer. Vinsnes skyter der, og det er en god avslutning, og der må Pjotr Lyshevskij ut i full strekk for å få feide han utover sidelinja, og det var et godt treff av Peder Vinsnes der. Raser forbi, han greier å vinne til ballen, sløft av Vinsnes der, løfter han inn mot Halvorsen, som ikke greier å få skikkelig klem på den der. Solheim som skyter, men det er ingen god avslutning fra Mats Solheim. Da vi i gang her på Fosshaugane campus. Det ser ikke ut til at noen av lagene har gjort noen endringer i pausen. Der altså står 0-0 mellom Sogndal og Ranheim fremdeles. Tilbake til Kader. Kader legger inn, treffer Ulrik Flo i brystet der. Der greier akkurat bare Kader greier å få avslutte. Der er sesongen åpnet for Sogndal. Det er altså Elvis som Aji Elvis fra Elfenbenskysten som sender Sogndal opp i føringen. Sogndal leder altså 1-0 etter at Mats Solheim redde for tredje ballen her inn til en helt umarkert Aji Elvis. Det er Espen Olsen som går ut, og inn kommer Tommy Øren som nylig kom fra HamKam. Og ut går Ulrik Flo og byter med søskenbarnet til onkelen sin. 40-åringen Håvard Flo skal nå igjen ut på Fosshaugane altså. Sogndal byter begge spissene sine, og det er ikke så vanskelig å skjønne da. Både Ulrik Flo og spesielt Espen Olsen har hatt en dag undermiddels på jobben. Løfter han inn, og det er en skikkelig mølje, og der får akkurat Lyshevskij chippet han utover, og han er rasende på forsvaret sitt for at ikke de får rydde opp der. Det var godt slega av Stena, absolutt en brukbar sjanse til Ranheim. Samme Stene går ut for å ta hjørnesparket nå. I stedet for det er Sogndal som kan avansere, men Kader han er alene om å være kledd i kvitt på Ranheim sin banehall. Det er ikke kommet litt folk etter nå. Han Tom Bjørn kommer bak seg, løfter han mot bakeste. Der er Mats Solheim, og det er en god redning fra Lindegård. Og der går han inn, ser ut som et slags selvmål av Grønning. Eller er det Tommy Øren, eller er det Mats Solheim som er sist på han? Det er ikke nøye, for det er 2-0 til Sogndal, og vi har spilt i snart en halvtime i andre omganger. Da begynner dette løpet å ligne på noe som er kjørt. Langt opp fra Grorud. Her kan Tom Jørn snappe den. Der er Nordberg sløv. Jørn har folk med seg på siden, men det er dårlig utnyttet av Tom Jørn. Kvikk i beina og sterk i kroppen. Det er ikke så lett å ta ifra ballen i de situasjonene der. Hovland trer han opp til Halvorsen, som kan vende opp. Han Håvard Flo ute på kanten. Legger han tilbake til Mats Solheim, som slår et lagt og dårlig innlegg. Men Halvorsen får vente opp allikevel og skåte, og det er ikke ikke helt ufarlig den der. I hvert fall
dreger seg inn derfor. Derfor Ranheim sendt av gårde en utlikning. Det er Mikael Karlsen som laget 2-1 med det var et fint skåt langt oppe i, mot vinkelen der Piotr Leszewski ikke hadde sjanse til å nå da. Det kan holde ballen i laget den tiden som står at nå. Nei, Lars Glorud sender han langt av gårde. Han mot Håvard Flo tilbake til Tom Jørgen som skyter. Han går like utenfor Lindeberg. Han